Hallo alle sammen, velkommen til denne videoen her. Jeg sier på at mange av dere er litt forvirret over hva det som skjer nå, selv om jeg håper at dere alle sammen egentlig har skjønt det med den siste videoen. Men hva skal vi si i dag? Det er fake. Alt sammen er fake. Sånn, vi har jo vært venner i hvor mange år nå? Snart 5. Men ikke lenger. Jeg tror det måtte skulle sikkert mer til om noe skulle komme så masse igjen imellom oss. For å si det sånn da, eller så mange år med vennskap. Det her er jo da en serie som vi kaller for Kaizen vs. Winter. Var ikke det vi ble enige om? Jo, det var det. Tror det er siste episode skal til. Og mange av dere tenker sikkert at vi gjorde det her for grunner som det skulle være shady, vi skulle milke det, vi skulle få views på det. Subs og views, bare sånne ting. Men det er ikke sant at det er at vi gjorde dette her for å liksom ha bare et sånt kreativt prosjekt og liksom å jobbe med noe som på en måte ikke blitt gjort på norsk YouTube. Vi har jo sett at det har blitt gjort på engelsk YouTube. Hensworth, ja, internasjonalt, som for eksempel McJuggernuggets, som er lua som McJuggernuggets har. Det er McDermott's merch for den som ikke har skjønt det. Ja. McDermott er en YouTube-kanal som har på mange sånne serier i vlogg og YouTube-form som det her. Og min favoritt-youtuber, litt inspirert på det. Og for å si det sånn, dere må ikke tro at det her bare var som vi som var sånn ja, vi gjør det her, vi kjente på masse views, masse subs, og Dag og Daniel bare sa fuck yes, og vi gjorde det liksom. Det her har vi planlagt i månedsvis, faktisk, så vi skal snakke mer om det her i podcast-episode, men vi måtte faktisk bruke veldig lang tid på å overtale Dag og Daniel, fordi at dere misforstår litt først og gått. Ja, vi trodde at det var en sånn ikke planlagt serie. Vi fikk ikke så veldig mye metall, selv om du senere sa det er en pitch og sånne ting. Men vi visste ikke hvordan dette ville gå. Nei. Men etter litt bedre planlegging så var jeg i hvert fall med, og så fikk vi med Daniel senere da. Altså når jeg fikk forklart bedre intensjonene vi burde ha med serien da, at det ikke var det her er ikke et redskap for å få views og subs, det her er oss som prøver å gå litt ut av boksen vår, gjøre noe vi ikke har gjort før, være kreative, og mest av alt at det skal være underholdende å se på. Og jeg tror at på godt og ondt, om dere så trodde det var ekte eller ikke, at det har vært underholdende å se på for folk. Jeg merker i hvert fall at mange av seriene har vært veldig engasjert. De har satt seg veldig inn i det her da, ja, som vi håpte på. De fleste, det som vi merket at fikk ganske bra respons og ganske bra utfall var The Stream som skjedde, og den var vi veldig stolte over at vi fikk dere som fant ut, ja, det var staged, men det var fordi at vi tenkte at alle kan redigere en video, alle kan få et innbrudd til å se ekte ut hvis det er redigert, men på streams så er det så mye mer vanskelig, og det gjorde det så mye bedre og mye mer rewarding å få det til. Vi tenkte at det kom til å bringe realismen av serien opp til et større nivå når vi gjorde det live. I å prøve, vi filmet jo da i videoform, så dere fikk en redigert vlogg. Vi har ikke gjort det på det punktet her når vi filmer, men forhåpentligvis en bra redigert vlogg som en rolle å se på, og kameraperspektiv når vi bryter oss inn og alt sånt. Og i tillegg så fikk Dag sine seere som så på streamen hans, så du koste seg med det. Det var også noen jeg pratet med, som jeg liksom streamet sammen med, som da kommer ordentlig live reaksjoner. De så jo på og hørte at du var der, og det var ganske bra. Så vær så snill, ikke Titanium og Sushi, ikke føl at jeg på en måte gjør til dere og får opp til dere. Jeg måtte bare holde meg i karakter, og det sier jeg til alle som jeg på en måte har på en måte løyet til liksom, på privaten, som har liksom spurt meg, hva er dette her, hva skjer liksom? Jeg måtte holde meg i karakter. That's the thing. Se på det sånn da. Hvis dere ser for dere at det her var ekte, det her skjedde i et parallelt, fiksjonelt univers, der vi spiller karakterer som har den personligheten som vi hadde i serien, fordi at åpenbart så er vi jo ikke sånn på ekte. Vi er ikke så vanskelige og umodne og alt det der. Men vi måtte være i karakter fordi at den serien her skulle virke realistisk. Det var fordi at det ble portrayed som ekte. At vi tenkte at det kom til å få en sånn spesiell fil over seg. Og jeg tror ikke at folk hadde blitt like engasjert om dere ikke trodde at det var ekte heller. Ikke se på det som at vi likte dere, se på det som at vi bare spilte karakterene våre, og for karakterene våre var det ekte. Da hadde det vært urealistisk om de sa at det var fake, ikke sant? Sånne ting. Altså, dette er bare noe jeg har tenkt på, men jeg vet ikke om du har tenkt på det, men liksom, vi kan vel også si at denne serien er litt sånn kritisk til litt sånn den der trenden med å drive med sånn clickbait sånn ish på YouTube, da. Det er litt sånn, hva et ekstremt tilfelle av et utfall kunne vært for et sånt scenario. Hvis noen gikk så til store grenser for clickbait, så er dette her litt sånn samfunnskritisk til akkurat det. Ja.
Det kan det godt være. Og det er jo i spirit med McJuggerNugget sine serier. Han er jo litt samfunnskritisk til. Det er viktig å få fram liksom, et budskap med serien. Og budskapet her er jo for eksempel at man må ikke la liksom, digitale eller materialistiske ting som YouTube og fame og sånne ting komme mellom mennesker på en måte. Det er liksom gjorde med min karakter og Dag sin karakter her. Det er ikke verdt det, ikke sant? Du kan på en måte ta det ut av det som du som ser her, hva du fikk ut av det. Håper at det var noe i hvert fall. Håper at dere tar med dere det, og at det i hvert fall var både underholdende og litt lærerikt. Alle kan tolke ting på forskjellige måter. Ja, det er jo klart det er ikke en fasit på hvordan man skal tolke serien. Men mest av alt håper vi på at det skal være underholdende i hvert fall. Forresten, noe som ikke vi spiller douchebag-folk lenger. Ja, du er ikke en evil bastard lenger, så... Vi trenger ikke den her, så prøv den. Takk. Woo! Hvis dere er forvirret til det her, så se på behind the scenes, som kjennes annerledes. Jeg skal forklare litt mer at det er noe litt symbolsk med den røde beanien jeg har på alle serien. Ja, det var litt digg å ta den, og vi har gått med en beanie i året i uken nå når vi filmer serien. Ja. Skal vi gi et lite hint til noen ting som faktisk folk kan lete etter i prologen til denne serien? Ja, forresten, folk lurer sikkert på hvor masse serien var fake og hva var ekte og sånne ting. Fordi det var litt ekte ting her også, sånn som noen av vlogsene mine. For eksempel i den vloggen der i Fight on Attack og alt det der. Der var alt ekte unntatt samtalene vi hadde relatert til dag og sånne ting. Så det er litt sånn realisme blanda inn her også da, for å få mer film av det. Men det er en del easter eggs og hint til at serien er fake. Sånn offisielt, men kind of uoffisielt, så startet serien med min Fortnite clickbait-video som åpenbart var sykt clickbait og både i thumbnail og titel og oppførsel i videoen og i var sånn heftig sånn LA-fyr og jeg prøvde å være clickbait-fyr der da. Det var alltid sånn videoen ikke til å bli tatt seriøst. Det var kun for serien. Originalt skulle jeg lage flere sånne videoer, men i den videoen så sa jeg kanskje at jeg hadde sånn kanalen igjen, og det er sånne videoer som skal komme fremover, og da satt Dag ned foten sin, lagde sin video på meg, og da startet alt da. Fordi at vi hadde på en måte litt sånn off-cam sånn, om noen så på stream så var det lenge, så vi også på en måte i karakter kanskje et par, sånn, 1,5 måneder sånn, i hvert fall. Ja. Før vi faktisk begynte med serien. Og det er vel litt takket være meg. Jeg startet kanskje serien litt sånn uoffisielt, litt sånn uten at det var godt nok planlagt på selvreklameringskanal. Da begynte jeg å kjøpte på Nico for at han drev og spammet ned selvreklameringskanal med at vi trodde vi skulle få startet serien tidligere, men implikasjoner skjedde, og jeg måtte dra hjem på ferie. Nico dro på ferie. Preben var på ferie, som har filmet serien, og sitter på kamera der nå. Så ja. Men i hvert fall på streams og sånn, så kom vi alltid inn og var litt sånn dusj mot hverandre i kommentarfelt og sånn, og snakket litt dritt om hverandre her og der, var i karakter, sånn sett, men ellers var alle streams og sånn realistiske, foruten om oppførselen mot hverandre der. Absolutt alt som har hatt noe med serien å gjøre, kommer ikke til å være det, men vi skal release en spilleliste på YouTube med alle videoene som er offisielt i serien. Og alle videoene kommer til å få en sånn serienavn i sånn parentes, sånn at dere vet at dette er en del av thumbnailen og sånne ting, sånn at dere vet at dette her er en del av den serien, sånn at dere på en måte ikke blir forvirret over hva slags content vi lager på kanalen. Ja, det høres riktig ut. Jeg tenkte meg om så trenger jeg egentlig ingen beanie. Dette var på en måte bare for å symbolisere min overgang fra onde Nico til gode Nico, for at jeg håper i hvert fall at jeg er god Nico for ekte. Egentlig tenker jeg noen beanie være meg selv i ekte. Man kan stille spørsmål om det er god eller ond. Ja, det kan være. Håret mitt sier retarded nå, fordi at jeg har blitt flatet ned av beanies hele tiden, men prøver å sette seg greit ut. Ja. Det er bra. Okay. Jeg har faktisk en liten sånn små-announcement i denne revealen for meg personlig, for min kanal. Ja. Jeg har jo lenge på min kanal og slengt mye hate etter Fortnite, at jeg synes det er jævla clickbait, og jeg på en måte var litt sånn i serien. Jeg på en måte hadde på en måte det som en liten realismedel av min figur. Jeg på en måte blandet inn litt min egen mening inn i figuren, som på en måte både var uintensjonelt, men også litt intensjonelt. Men jeg har, som jeg alltid gjør, endret mening. Jeg er en sånn fyr som sporadisk skifter meninger om alt jeg tenker og gjør og sier. Så jeg bestemmer meg for å gi Fortnite en litt sånn sjanse, ikke til de så ekstreme grader som andre youtubere gjør, men det er fordi at jeg har litt lyst til å spille med venner og på en måte gi den litt mer sjanse, og så kommer snart Save the World gratis, og da blir det gøy. Så nå kommer vi da sikkert til å være på streams etter hverandre og sånn, og alt går tilbake som før. Yay! Jeg så noen i serien som sa sånn at uansett om vi ble venner, så ville ikke de at vi skulle være på streams med hverandre og sånn, sikkert fordi at alt har skjedd og sånn da. At de har så masse ulike meninger om også og sånne ting, men alt var fake, så det er ikke noe bekymrelse om. Vi er like gode venner som vi alltid har vært, så ting blir helt tilbake som før. Vi kan til og med release screenshots av samtaler vi har hatt i denne perioden hvor denne krangelen har foregått, i tilfelle noen absolutt ikke tror på oss.
så kan vi release en screenshot av samtalen. I tilfelle dere tror at vi bare konkluderte med at folk hater på oss for at vi har laget sånne type videoer, så vi bare sånn, skal vi bare si at det fake, eller? Og Nico Holm ikke hostage med passordene. Han får meg ikke til å si dette her. Ikke det hele tatt. Men hadde ikke fått det til å si det der om vi gjorde det? Nei. Ja, vi har også filmet behind the scenes opptak av oss som planlegging og sånn. Så behind the scenes videoer kommer sikkert en stund etter den her. Og her den mest spennende ting vi sikkert skal fortelle om her. Jo, da var litt sånn uenige på hvordan vi skulle avslutte serien. Ja, jeg hadde lyst til å ha en litt mer sånn dark ending. Sånn type litt mer sånn actionfylt, litt mer sånn supervillain som endelig som vinner på en måte. Det er liksom ikke, det er liksom sånn, jeg er litt sånn lei av sånne der good guy, happy-go-lucky endings hvor alle blir venner og solskinn og regnbuer. Så jeg kom med et forslag, og vi ble enige om at vi skulle filme begge deler, og at at min ending er en alternativ ending. Så det kommer en alternativ slutt av Kaisen vs. Winter-serien, og jeg vet ikke helt hvem sin kanal det blir på. Det er sånn for meg, så lenge jeg får redigere. Altså, vi snakker om det. Vi ser. Men i hvert fall, den kommer til å komme ut etterpå. Den er mer brutal, den er mer fiksjonell. Den er mye mer, det er litt sånn alternativ slutt, som sagt. Og, litt mer cinematisk. Ja, cinematisk også, fordi på det punktet så vet dere at det er fake, og ingen trenger til å bekymre seg om at noen blir skadd på ekte og sånne ting. Dere vet at det er fake, det er kun for underholdninga sin skyld. Jeg kan faktisk, jeg burde kanskje hadde tatt med, det sa vi jo i videoen, vi sa at det var softgun. Men litt sånn bare for liksom å presisere, jeg hadde ikke noen gasspatroner i den softgun-pistolen, og ikke noe ammunisjon. Bare så det. Ingen kunne blitt skadd. Jeg hadde ikke magasin i min pistol en gang på knongen. Ja, så bare som folk ikke liksom får helt panikk over at vi faktisk har gått og kjøpt ekte våpen og true hverandre. Nei, vi har ikke gjort det. Vi er ikke så gjerne. Nei. Men i hvert fall, den kommer til å komme ut ganske fortløpende i hvert fall. Så jeg håper dere vil sjekke den. Og så kommer det behind the scenes, og så podcast, ja. Vi har selvfølgelig fortsatt podcast i dag. Ingen har noen gang vært utstengt av den i det hele tatt. Vi har aldri byttet et eneste passord på den. Nei. Så nå kan vi kunne ikke lage podcaster to keep up appearances, liksom. Men nå kan vi begynne å lage podcaster igjen. Så første podcasten etter podcast-episode nummer 6. Det blir snakk om serien med blant annet kameramann Preben, som jeg kan liksom snakke om hvordan han opplevde ting. Så, men nå begynner vi å gå tom for film i kamera, så da burde vi wrap up. Ja, vi vil bare si tusen takk til alle som så på serien. Ikke hat på oss, ikke tro at vi hadde feil intensjoner med det. Håper dere synes det var underholdende. Uansett hvor bra dere synes det endte opp med der, så vi har aldri gjort noe sånt før. Vi prøvde det. Vi prøvde å lage underholdning. Jeg håper dere oppfattet det sånn. Og tusen takk til alle som så på og engasjerte seg i serien. Og jeg håper at dere vil se på hva vi lager videre. Ha det bra. Nå blir det mer ekte content igjen på kanalene våre. Og streams og alt mulig. Ha det bra, folkens. Ha det. So tonight we're losing this fight. Oh, so tonight is no one.